Dette her er selve smaken på samme for meg. Disse laksestøkene her, de er skøret i 45 grader. Det gjør at de blir jevnere og raskere stekt. Så kommer hemmeligheten. En chili- og paprikabasert saus som fører smaken til nye høgder. Like enkelt som det ser ut som, dette her må du prøve i samme.